Gratulerer med solidaritetsdagen for både feiring og verdikamp. Som daglig leder i Kirkens Bymisjon i Trondheim så er jeg glad for å kunne si at kirka og arbeiderbevegelsen kan stå sammen om mange viktige verdier. Jeg tenker på likeverdstanken, rettferdighet, solidaritet og fellesskap. Så må vi hele tiden bidra for å gi de her verdiene innhold og troverdighet. Ethvert demokrati trenger et 1. mai. Ufullkomne mennesker med mye makt trenger å bli korrigert. Arbeidsfolks rettigheter, vårt felles miljø og menneskeverdet kan ikke settes ut på anbud eller overlates til markedskreftene. Hverken arbeiderbevegelsen eller kirka har trua på tilfeldigheter. Men vi har trua på at noen verdier kan forandre mennesker som igjen kan forandre samfunnet. Passivitet og likegyldighet er destruktivt både for mennesker og fellesskap. I tøffe koronatider så er det lærdom å hente. Ja, også gjennom økt bruk av møter på nettet. Men jeg tror og håper at det gjennom krisen også utvikles en større bevissthet rundt nettopp fellesskapsverdier. Vi erfarer og kjenner på kroppen at vi er blitt avhengige av hverandre. På godt og ondt. Helse, lidelse og pandemier er ingen privatsak. Korona viser ingen respekt for grenser, fine titler eller arrogante ledere. Den måtte få kollektiv motstand. Håndteringen krever grenseløs global solidaritet. Andres livskriser blir også våres livskriser. Selv ihuga egosentriske liberalister burde se nødvendigheten av litt sterkere statlig styring. Blant annet for å ivareta fremtidig frihet. Frihet? Ja, spør en arbeidsledig hva frihet er. Spør en flyktning, en utstøtt. Spør politiske fanger i Tyrkia. Spør foreldreløse barn i Syria og barna i Moria om hva frihet er. Tydelige korrektiv og kampglød er nødvendig for å hindre at mennesker blir tråkket på. For vi ser politiske ledere internasjonalt som trives med å skape splittelse, polarisere, undertrykke, bygge murer, produsere falske nyheter og lyge uten anger. Vi ser at menneskets materielle forbruksappetitt får forkjørsrett når klimautfordringer dukker opp i veikrysset. Mennesker som oppsøker sine hellige steder blir slaktet. Moderne slaveri og salg av både voksne og barn er milliardbutikk. Vi ser selv i rike Norge fattigdom og at forskjellene øker. Kirkens Bymisjon leverte før jul i samarbeid med forskere en fattigdomsrapport som tydeliggjør de store og langsiktige tap i fattige familier. Likeverdstanken godtar ikke økte sosiale forskjeller og utestenging, og heller ikke en boligpolitikk som forsterker et klassedelt samfunn. I bakkant av koronakrisen får vi trolig en bølge av svært høye ledighetstall og ny fattigdom. Sosiale ordninger og vårt felles sikkerhetsnett vil da bli angrepet. Fellesskap og solidaritet blir satt på prøve. Da trenger vi en folkebevegelse med både bredde og muskler. Da trenger vi å løfte fram den mest radikale verdien, dersom den praktiseres, at alle mennesker er like mye verdt. Da må utenforskap møtes med fellesskap, og likegyldigheten møtes med engasjement og bidrag til fremtid og håp. Mennesket er ikke en vare, så ta vare på hverandre.